Der oppe her, hvis du har Kristoffer på bildet nå, så er det dønn. Jeg har pledd det, sier jeg. Ja, pledd det over, selvfølgelig. Pledd it. Jeg har aldri sunget i Olga Natt uten pledd. Har du teksten til? Fikk litt. Ja. Hvis du trenger et passord, så er det en fin, god gammeldags set. Oi, det er feil. Og så internett. Internet. Hva faen har du trykt tilbake så jævlig? I love lost the internet. Jeg har vært på telefonen din en gang. Hva faen, hvor er den da? Hvor er den da? Jeg søkte jo på driten. Took back. Ikke som har vært på telefon. Søringa. Ja, ja. Skål da. God jul. God jul. Adrian. Happy Hanukkah. Nei. Happy Hanukkah. Nei. Det er noe annet det. Hey, brother! Dreidle, Jeg vet ikke hva du trykker på. Nei, ikke back. Har du en dårlig mobil, så går den tilbake når du ikke vil. Ja, når du trykker på back, ja, så går den tilbake. Oi, det er sånne knapper der. Det har jeg. Det blir ikke sånn touchscreen. Det var litt... Vent da, brei skulda du da. Ja, bare just det er nok med uansett, skjønner. Er du klar? Ja. Helga natt, o helga stund for världen, då julen mässan till jorden steg ner. För att försona världens brott och se Friends.
min og din og alles frelser her. Vet du hva snakker på det?